så. God dagen, du. God dagen, ja. Det foregår ting I bakgrunnen her. La oss ta en liten tur igjen nå. Og ikke forstyrre her, for her det dypt konsentrerte arbeidere. Nå ble det høyt, kanskje. Der har du han. På kveldstid. Litt kodi. Vi drømmer på en liten matbit her. Oi, oi, det var ikke sjokolade det. Det var ikke sjokolade det. Det var noe frukt. Fruktgreier. Ja, det var det helsekost. Det noen grove røtter. Grove røtter som skal... Ja, jeg vet ikke hva de gjør med det. Citron, squeeze my lemon. Till the juice runs down. You know, you know the words. Här är det någon som kvilar sig I form. Och så är det en som spelar sig I form. Ja då. Spelar fet dock jag. Hey! You talking to me? Are you talking to me? Well, well, well. Her bor det også noen. Og hvem det som får lov å sove med denne mannen? Ikke meg I hvert fall. Nei, ikke meg heller. Sånn det. Noen det. Det trommer I... Trommer I alle rom. I alle rom. Det rommet som dagen, det trommer som natten.